Ta imot det som Gud vil gi deg i den her møte i kveld. Gjennom hans ord. Amen. Halleluja. Takk, Jesus. Halleluja. Ikke å stå stille. Jeg må ha fri mikrofon. Er du glad i Jesus? To stykker er glad i Jesus. Yes. Hvor er jeg kommet til, liksom? Halleluja. Det er noen ganger så tenker jeg at kan vi ikke være litt mer begeistret? Han har jo frelst oss, tross alt. Det går an å ta på seg et smil, for vi er sammen i hellige, vi er i Guds hus, men altså vi er jo Guds hus, men allikevel når vi samles sånn, så er det på en måte hele lokalet er liksom bare en landingsplass for Jesus, for den hellige ånd, og det er sånn, jeg tenker, vet du, jeg har jo ikke alltid vært frelst. Det er jo helt forferdelig egentlig at jeg ikke har vært det. Men det betyr at det sånn, før jeg ble frelst, så trodde jeg at alle sånne menighetsforsamlinger var sånne som bare satt stille og satt alvorlig. Så jeg tenkte det at det vil jeg ikke ha noe av. Skal jeg bli frelst, så må jeg ha glade folk rundt meg som er glad for at de faktisk er frelst. Og det er noe med det at, så jeg er veldig fornøyd hvis jeg får liksom litt sånn, jeg får et smil i ny og ned, så ikke jeg tror at jeg havner på feil plass. Rett og slett. Takk, Jesus. Ja, hvis du synes jeg er rar, så er jeg det. Jeg er så glad i Jesus at jeg har egentlig ikke noen regler. Jeg bare ønsker å formidle hans hjerte, det han legger i meg. Jeg får lov til å reise og fortelle om hans store gjerninger. Jeg har fått lov allerede å være så mange plasser. Sist jeg var, så var jeg i Mosjøen, hvor Gud bare overtok. Det er vel rette ordet. Det er noe av det sterkeste jeg har sett på kjempelang tid, hvor Gud bare overtok. Ikke fordi det var så spesiell lovsang, eller fordi vi hadde en spesiell måte å gjøre ting på, eller fordi jeg preka noe spesielt godt, men var fordi at folk var forberedt på at Jesus skulle komme. Og det kom et sånt gudsnærvær over forsamlingen at vi satt bare i stillhet. Og det har jeg også opplevd her flere ganger. Og vi satt lenge, og hvordan på en måte du kunne kjenne hvordan den helligheten og den renheten til Gud bare kom over mennesker. Og de ble så berørt der de satt. Og jeg tenker det at du kan bli berørt der du sitter. Du trenger ikke å vente til ettermøte. Det er noe med å strekke hjertet sitt opp til Jesus. For det er han du har kommet for å møte. Ja, det er greit nok at vi er her, vi andre, men du har jo kommet for å møte Jesus. Det er jo Jesus som er hele sentrum av alt vi tror på og tenker og føler. Og det er han jeg vil ha med hjem. Og jeg tenker når vi er sammen, så må det siste du husker før du legger deg, er liksom bare, åh, Jesus. Og hvis det på en måte kan være resultatet også av denne helgen, så tenker jeg at da har Jesus fått sin vilje med oss. Vi kommer med gjerne sånn, Jesus, jeg vil ha ditt, jeg vil ha dette, og det var snakk om liksom, Jesus, hva vil du jeg skal gjøre? Jesus sa, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Og sånn. Og det er noe med det at når vi kommer sammen, så tenker jeg, er vi forberedt på å møte Gud? Er vi forberedt? Jeg har tenkt på det kjempelenge, at hvor forberedt
forberedt er vi egentlig? Ikke sånn at jeg skal liksom kaste ut en sånn der, men jeg har lyst til litt sånn ettertanke. Fordi at forventer vi å møte Gud i kveld? Forventer du å ha et møte med den levende Gud i kveld? Hvis du gjør det, så tenker jeg, har du tenkt hva som kan skje? Hva som virkelig kan skje? Det kan hende du ikke rekker jobben i morgen. Det kan hende at det programmet du hadde tenkt du skulle rekke rett før du la deg, kanskje ikke blir på menyen. Det kan hende at han forandrer deg sånn at det eneste du vil er bare å snakke om Jesus. Men det kan faktisk hende. Jeg har hørt historier, og det har kanskje du også, og hvordan vekkelsen plutselig har gripet tak på et sted helt uten forvarsel, og møtene har gått i ett i dagesvis og ukesvis, og Guds nærvær har vært 24 timer i døgnet. Er vi forberedt på det? Jeg vil ha det. Vi satt akkurat og pratet, Idi og jeg i går, så jeg tenkte, kjære tid, hvis det slår ned på sortland, da må jeg jo avlyse alle avtaler jeg har. For det må jeg ha med meg. For da må jeg være med og se. Altså, jeg er på en måte villig til å ta hele denne her almanakken og bare hive den ut døra og si, dette må jeg være med på. Jeg tenker, Gud forbereder noe i hjertet, tror jeg. På de som virkelig er sultne på, ikke bare å underholdes, men som faktisk er sultne på å møte Jesus. Og det får konsekvenser når himmelens Herre plutselig kommer. Og jeg tror Gud forbereder sitt folk. Og så er det mange som tenker, ja, nei. Jeg var på et møte, jeg er jo på møter, selv, og jeg går på møter, for jeg må også ha forkynnelse og input og forbønn og så videre. Sånn. Og jeg var på et møte her for en del uker tilbake, hvor jeg satt, og mens jeg satt i benkeraden, så kjente jeg det buldra så på innsida, og jeg tenkte, skal jeg løpe, skal jeg stikke, skal jeg tørre å gå til forbønn, for jeg kjente på en sånn gudsfrykt for den helligheten av det som Gud kom til å gjøre. Og jeg leser om hva mennesker opplever med Gud, og jeg vet hva som kan skje hvis du er sulten på ham. Så jeg var egentlig ganske redd. For jeg tenkte, hva kommer til å skje? Fordi at jeg kjente det så kraftig mens jeg satt der. Og jeg tenkte, hvis jeg går frem til forbønn, så vet jeg ikke om jeg kommer ikke til å overleve, tenkte jeg. Jeg kan risikere. Jeg så for meg at jeg gikk som en kanonkule gjennom hele salen og rett i veggen. Jeg så det for meg at det bare, wow! Og jeg tenkte, da kommer jeg jo aldri til å bli normal. Men så tenkte jeg, men så greide jeg ikke å la være. Og det gikk bra. Jeg står her. Men du var vet hvor skremt jeg var. Fordi at jeg var så forberedt på at Jesus skulle få lov å gjøre akkurat hva han ville. Og man trengte å omoblere hele meg. Og jeg tenker, sånn til disse møtene, stadig så er det disse helgene og sånn, og jeg ser at folk, ja, nei, vi kan ikke komme, fordi at vi, når datten også kommer i familiebesøk, og så er det det, og så er det det. Så tenker jeg, har du forberedt det? Eller skal du, jeg mener ikke noe negativt, men jeg tenker, vi må kanskje rydde vei for Herren. Uansett hvilken møte, hvilken konferanse det er, at vi rydder vei for Herren og faktisk forbereder oss på at vi skal ikke sette på poteten sånn at vi er akkurat ferdige til vi kommer igjen. Det kan hende at de blir tørrkokte og litt til. Jeg forventer at når som helst så kommer Gud til å bare krasje inn i møtene våre med en sånn kraft. For det er Gud. Jeg forventer det, det er dette vi har bedt om. Det er dette vi har forberedt om. Det er en sånn Gud vi har. Det er en sånn Gud vi leser om i Bibelen. Det er en sånn som bare overtar hele. Og jeg vil at han skal gjøre det. For hvordan ellers skal vi klare å leve dette livet her? Og så er det sånn, ja, men Jesus, du skjønner litt. Ja, du skjønner. Ja, han skjønner det, men han skjønner det. Også det at han har all makt i himmel og på jord. Og den dagen du sa ja til ham, så ble du hans eiendom.
meg selv. Hvis Jesus er Herre, så skal han få lov å være Herre. Og det er jo en glede å gå med ham. Tittelen på helga, hvis du har fått det med deg, den er litt merkelig. Altså, jeg spør Gud vanligvis, ok, hva ønsker du å ha som en overskrift? Og det er denne her, altså, se, jeg gjør noe nytt. Og jeg er veldig spent på hva han har tenkt med den tittelen der. Fordi at jeg er ikke sånn at jeg har liksom tre punkter og innledning og alt det der greiene. Jeg har ikke det der. Jeg bare prater. Det som detter ned i huet på meg, det kan bli mye rart. Men i hvert fall, jeg har slått opp et skriftsted her da, vi må ha Bibel. Så hvis du har med deg Bibel, så kan vi gå til Salme 51. Takk, Jesus, for at du er her. Takk, Jesus, at du skal overraske noen denne kvelden. Jeg ber Jesus om at du skal overfalle noen denne kvelden. At du skal overta. Salme 5.1. 51. Halleluja. Takk, Jesus. Der skriver han i vers 12, så skriver han noe som er utrolig, utrolig sterkt. Det er også en bønn som David uttrykker her. Salme 51 og vers 12. Så sier han, men jeg tror ikke han sier det så veldig tant, jeg tror han ber med hele seg. Jeg tror han roper ifra hele sitt innerste dyp, og så sier han, Gud, skap i meg et rent hjerte, og forny en stadig ånd inni meg. Og så sier han, kast meg ikke bort fra ditt åsyn, ta ikke din hellige ånd fra meg. Gi meg igjen din frelsesfryd, og hold meg oppe med en villig ånd, og så videre. Men vers 12. Jeg tror det var noe inni han som bare ropte, Gud! Gud, du er min kilde, det er deg jeg henvender meg til. Jeg går ikke til alle andre, at det er kanskje pastoren eller en eller annen. Men Gud, du er den jeg søker. Skap i meg et rent hjerte. Og forny en stadig ånd inni meg. Og når jeg leste det, så tenkte jeg på dette her, Gud, skap. Det er Gud, det er ikke vi. Det er ikke du og jeg som skal rense våre hjerter og styre. Det er Gud, skap i meg et rent hjerte. Amen. Skap det i meg, Gud, for jeg trenger hjelp. Jeg klarer ikke selv, for utifra hjertet så springer alt som vi gjør. Ikke sant? Det hjertet er fullt av, det taler munnen. Men Gud, skap! Du som er skaperen av alle ting. Du som har skapt mine nyrer. Du som har skapt alt. Skap! Vær skaperen i livet mitt. Skap et rent hjerte. Jeg tenker, tenk å kunne rope det til Gud i stedet for å stresse med det selv. Jeg blir så sliten av å prøve å være så snill, fin, søt, nusselig, kristen pike. Jeg klarer ikke det, for jeg er ikke født sånn. Altså, fra jeg var liten, så var jeg en... Jeg hadde så mye rart for meg. Jeg hadde sikkert et rent hjerte, men du, verden er mye rart som kom ut. Jeg hadde liksom ikke... Men det er sånn... Og som jeg ble frelst, så syntes jeg at jeg var sånn passerein da. Tenkte, ja, nå er jeg helliggjort, og alt dette er jo bra, ikke sant? Så, men så plutselig så... Så plutselig så baksnakker du. Og så er det det, og så er det det. Og så, tenker, og så orker du ikke lese Bibel, og så plutselig så begynner du liksom å skli litt tilbake, og så er du på'n igjen, og så skal du være veldig hellig og rein og alt det der, og så holder du på sånn... Det er kanskje meg da. Men hvordan skal du klare å holde et rent hjerte oppi det? Det er jo helt... Men så, David hadde skjønt det.
henvendte seg til selve kilden. Alle mine kilder er i deg, står det. Selve kilden, Gud, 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 skap. Se, jeg gjør noe nytt. Skap i meg et rent hjerte. Gud, altså vi tenker liksom skapelsesberetningen, første Mosebok. Gud slutter ikke der å skape. Han skaper hvert sekund, hele tiden. Nye celler, nye alt mulig. Det er sånn, Gud, skap. Skap tro i meg. Tro til å ta deg på ordet. Gud, skap i meg en måte å være på som jeg ikke klarer å være på. Du er skaperen. Du er the creator. Selveste. Han som har skapt universet. Han som har alt sammen. Han har jo hele oppe mellom fingertuppene hans er universet. Han har lagd oss. Han har skapt oss. Og jeg tenker sånn i forhold til jeg ber om mye for syke folk. Og helt klart så tenker jeg, Gud, du er jo skaperen. Det er ikke noe problem for han å gjøre om blodsystemer, eller gi en ny nyre, eller å skape nytt friskt vev. Han er jo skaperen. Hvem er det vi tror på? Han har skapt i oss absolutt alt. Og jeg tenker på sånn som tungetale, det er veldig mange som lurer på det her med tungetale. Nå er jo sikkert dere sånne profesjonelle tungetalere, men de gjør ingenting det. Men det er jo noen som er det også. De taler opp og ned og frem og tilbake, og de kan jo ikke et ord norsk. Men det... Ja, du har noen som på en måte, de bruker det som en sånn at de ber heller i tunge, for de tør ikke å be på norsk. Men uansett da, så tungetale... muligens så vet du det her, men jeg har lyst til å bare gjenta det, at forskerne, de har jo studert tungetale. Rett og slett fordi at de lurer jo på hva dette fenomenet er. Og da har de altså, man har da et språksenter, sant? Altså det er i panna, så er det dette språksenteret. Og når jeg snakker nå, så er det, så lyser dette sikkert både gult og grønt, og jeg vet ikke alt, jeg har ingen anelse, det er sikkert masse kaos oppi der, det er full bevegelse, drrrt, når jeg snakker. Så de har jo målt det her, ikke sant, at de har satt på sånne elektroder og sånt, og ser at når man prater, helt vanlig, så er disse elektrodene i full fart, og man registrerer da at dette senteret foran her er i funksjon. Når du taler i tunger, så er det ingen funksjon her i det hele tatt. Gud skaper et språk. Hvilken del av kroppen som er i funksjon, det klarer det egentlig ikke å finne ut av. Men det er ikke med ditt bevisste sinn at tungetalen eksisterer. Gud har skapt et språk i deg. Han har skapt det. Overnaturlig, spesielt for hver eneste person, designet for hver eneste person, og det kommer ifra din ånd og opp igjennom halsen og strupen og ut, og så må du sette stemme på, det er din jobb. Resten er skaperen som gir. Han skaper til og med de ordene som kommer ut, og det er meningen at dette skal bare komme ut av deg også som en kilde hele veien, fordi jeg skapt i deg for en hensikt. Og det er med å skape det rene hjertet. Skap i meg et rent hjerte. Et rent hjerte. Gud kan skape det overnaturlige som du tenker er helt umulig, sant? Gud elsker når vi sier at det er umulig. For da er det mulig for ham. For da trer hans kraft inn. Og det er ganske sånn spesielt å tenke på. Tenk på hvordan det står at et legeme dannet du for meg, står det. Om Jesus. Da han ble formet i mors liv, i Maria.
Gud skapte et legeme sånn at Jesus kunne komme og bli født igjennom et menneske og ut. Det er skapelse. Ren skapelse. Helt umulig. Helt ufattelig. Helt ubegripelig. Men allikevel så klarte han altså å skape dette. Han gikk utenom alle de vanlige måtene. Han, altså kan vi si, for Gud hadde jo opprinnelig liksom lagd, altså nå trenger ikke jeg ta anatomien med dem, hvordan man lager barn. Men det er jo det at det er jo meningen at det skal være noen reaksjoner som foregår mellom forskjellige typer celler og ting og tang, ikke sant? Du skjønner den kjemiske greia der. Mens Gud selv, han hadde lagd det på den måten, men for å gjøre noe helt langt utover det, så overkjørte han sitt eget system for å gjøre noe helt overnaturlig og danne et legeme for Jesus. Han overstyrte sine egne regler. Vi tenker, ja, ikke sant, kaster du et eple opp, så detter det ned. Mens med Gud, så kan det hende ikke detter ned i det hele tatt. For Gud bare gjør som han vil. For han er skaperen. Og du sier, ja, men legene sier, ja, også. Legene sa det at det. Nei, ja, også. Gud bare gjør det han vil, fordi han er skaperen. Og det er derfor vi kan be til ham. Det er derfor vi kan samtale med ham, og så vi kan si, skap i meg det som er nødvendig. Skap i meg tro når jeg ber. Skap i meg tro til å bli frelst. Skap i meg tro. Det er jo, kan du si, det er jo ikke noe menneske som av seg selv tar imot evangeliet. Man kan ikke overtale noen til å bli frelst. Det skjer en sånn utrolig overnaturlig prosess i det øyeblikket hvor Gud bare bestemmer at troen skal åpne seg. Og så faller dette her sammen med Faderen selv, den hellige ånd, så smelter det sammen, og så er du født på ny. Skap en ny skapning. Det var en som nevnte det når vi var på Morsjøen nå. Det ble bare så utrolig sterkt igjen og igjen. Jeg har jo snakket om det mange ganger. Det å være en ny skapning i Kristus Jesus. Skaperen skaper en ny skapning. Ikke vi. Vi forsøker å pusse på alt. Vi forsøker å gjøre folk riktige i forhold til malen. Jo flere kokker og mer søl, la Jesus få gjøre jobben. Han er så utrolig, utrolig dyktig som menneskelig byggmester. Han gjør en ny skapning, se jeg gjør noe nytt. Da jeg ble frelst, så gjorde han noe nytt. Det var noe inni meg, for det er sånn som jeg hender innimellom, jeg snakker om det selvfølgelig, fordi at det er jo da jeg ble født på ny. Da Gud virkelig skapte et nytt hjerte i meg. Og jeg tenker liksom, jeg gikk på det møtet. Jeg ble frelst på et møte. Jeg gikk på det møtet. Jeg hadde ingen tanker om at jeg ønsket å søke Gud. Jeg hadde ingen. Jeg hadde ikke en halv bønn engang. Jeg hadde ikke et ønske. Det var ikke noe i meg som var sånn, åh, jeg trenger hjelp. Det var ingenting i meg som hadde noe tanker om at jeg skulle bli en kristen, at jeg skulle bli frelst, at jeg skulle bli født på ny. Ingen verdens ting. Jeg hadde vært på møte dagen før, og jeg hadde sett alt. De klatret nesten i gardiner, og de rullet, de hylet, de skrek, og de ropte. Og det imponerte meg ikke. Jeg tenkte, ja, ok, sånn er det. Skremmer ikke folk, det skjønner du. Men jeg blir jo ikke frelst av det. Jeg var ikke interessert i å bli en sånn en heller. Jeg tenkte, fint for dere. Så fint. Dagen etter ble jeg invitert på møte, sant? Noen av dere har jo hørt historien, så jeg tar ikke den versjonen der. Men jeg husker, jeg var totalt blottet for en forståelse av at jeg trengte hjelp. Jeg hadde ingen ønske om å bli en kristen. Jeg hadde ingen ønske om å ha noen ting med Gud å gjøre i det hele tatt. Tvert imot. Men
så kom skaperen. Så kom han, og så skapte han i meg noe som var så annerledes enn det man tenker. For man tenker gjerne at når folk kommer til Gud, da, så er det de forstår i sitt hjerte at de er syndere, og så kommer de gjerne til første benk, gjerne gråtende, og så overlater de hele sitt liv til Gud, og alt er bare herlig, og alt er fint, og alt er flott, og alt det der. Ja, for mitt vedkommende så var det jo ikke sånn. For dette, han skapte i meg en tro på at Bibelen var sånn. Det var det som skjedde med meg. Først så var det et bakholdsangrep, så jeg begynte å grine. Så jeg gråt og gråt og gråt og gråt og gråt, som dere sier skrike. Jeg skrek ikke så høyt, men... Men i hvert fall, først så gjorde han dette overnaturlig på innsida, at han smelta ned steinhjertet mitt. Skaperen kan det. Og jeg spurte ikke om det. Jeg ba ikke om det. Jeg sa ikke skap i meg et rent hjerte. Jeg sa mest hold deg unna. Men han skapte i meg et rom hvor han kunne bo, ved at han smelta ned steinhjertet mitt. Han gjorde det så at tårene mine rant og rant og rant og rant. Skaperen kan det, for det er hans tårer. Det er han som skaper tårer. Det er han som har skapt øyet. Det var han som gjorde det sånn at hjertet mitt ble mykt og mottagelig. Det var han som skapte den her troen. Altså når alt var på plass, alt var tida var moden, alt dette her. Det var han som skapte det at når plutselig et menneske ba for meg, så forsto jeg at Bibelen er sann. Frem til da så hadde jeg sagt, nei, det er bare en sånn der bok som er skrivet av folk for å holde damer nede. For å undersøke folk. Det er og jeg husker jeg hadde veldig mange uttalelser om Bibelen, og jeg hadde ingen tro på at det var Guds ord. Fra den dagen skapte han en tro i meg på at hver eneste bokstav, hver eneste tøddel, hver eneste komma, hver eneste sammensetning, hver eneste oversettelse, alt sammen er han. Det er levende, det er han. Den troen, den ble skapt av skaperen. Jeg tenker, må han skape i oss en tro på at han skal gjeste oss mektig. At dette er dagen. Hvorfor skal det være i morgen? Hvorfor ikke i dag? Ja, hvorfor ikke nå? Man skaper i oss en tro og en forventning til at i dag er min dag. I dag er det. Se, jeg gjør noe nytt. Gud sier det hele tiden. Han gjør noe nytt hele tiden. Han tar oss opp på den her... han tar oss med en sånn leirklump, ikke sant? Og så bare delger han oss ned på denne dreierskiva. Og så begynner han med hendene sine, så knar han, og det gjør vondt noen ganger. Og han lager et nytt kar, og han gjør det så flott og så fint, og til det bruket han skal ha. Og så etter en stund så er det sånn, ja, så tar han det igjen, og så moser han, og så klasjer han opp, og igjen, det er en ny runde, og ny runde, og ny runde. Og det er noe med det at han er skaperen. Han skaper oss til de karer han har tenkt. Og det er noe med det her igjen, at vi insisterer på at vi skal være de samme hele tiden. Altså, vi insisterer sånn som jeg møtte en fyr, altså han har jo gått i samme, jeg har gått i samme klær siden jeg gikk ut av skolen, tror jeg, eller noe sånt. Det er liksom, du skal ha samme sveisen, samme. Altså, jeg mener ikke at alle skal ha endret sveis, men det er noe med det at det kan vi ikke la Gud forandre hjertet vårt og tilpasse til det som nå ligger fremover. Vi er sånn, nei, jeg har aldri sett det før, aldri gjort det før, skal ikke gjøre det sånn, har ikke gjort det sånn, kommer ikke til å gjøre det sånn. Og så er vi der.
Eller så har vi funnet en eller annen metode. Sant? Jeg leste en bok. Hvordan man planter husmenigheter. Og så skal man ha akkurat sånn og sånn og sånn. Og sånn. Boka er liksom fra 80-tallet eller hva det er for noe. Men det er dette tingen. Altså, vi elsker systemer, vi elsker å gjøre alle disse tingene, så ser vi ikke på han som står der og roper, «Hallo! Se! Jeg gjør noe nytt!» Gud forbereder menigheten. Han forbereder på denne vekkelsen som vi har bedt om i alle år. Og den kommer ikke til å bli lik noe av det vi har tenkt. Vi har hørt om det, vi har lest om det, men det kommer ikke til å bli som noe annet vi har tenkt i det hele tatt. Gud kommer til å lande så midt i planeten at vi ikke klarer å holde styr på noe som helst. Det er best du ikke har alt for mye avtaler, for han kommer, og han kommer veldig snart. Og da snakker ikke jeg om at det er Jesu gjenkomst. Det er ikke det jeg snakker om vekkelsen i de siste tider. Den kommer nå. Og den kommer. Og den kommer så kraftig og så massivt. Ja. En begeistret. Ja, halleluja. Jo, hei. Takk, Jesus. Hvor i alle dager er det her? Takk, Jesus. Jeg har lyst til å ha salmet til. Du tåler litt til, gjør du ikke det? Eller skal du gjøre hjem til potetene? Jeg driver og prøver å lese gjennom Bibelen for tiden, og det, vet du, jeg snubler i hvert eneste vers, for det er jo bare så utrolig mye vakkert og nydelig, så det tar veldig lang tid. Der Bibelen på ett år funker ikke for meg, altså jeg kan bruke 3 år i salmer, det er bare så vakkert. Så kan du si, jeg har jo lyst til å egentlig lese alt, men det kan jeg jo ikke da, for det har jo ikke du tid til. Men, salme 84. Salme 84. Så hos meg så er overskriften «Salige er de som bor i ditt hus». Har du vært salig noen gang? Salige er de som bor i ditt hus. Kjære venner, man kan jo bli helt bedugget av eller mindre. Kjære Gud. Ta fra vers, kjære Jesus. Kan dere slutte der på flanken? Der. Da, jeg liksom sier, finner et rom. Men jeg vil se fra... Ok, jeg tar fra vers igjen, ja. Det er mye enklere. Til sangmesteren, etter Gidit. Er det noen som kjenner ham? Av Koras barn, en salme. Det står det. Hvor elskelige dine boliger er, Herre, herskarenes Gud. Min sjel lengter. Jeg fortæres av lengsel etter Herrens forgårder. Mitt hjerte og mitt kjød roper med fryd til den levende Gud. Hold fingeren der. Er du der? Og igjen fra vers 3. Min sjel lengter, jeg fortæres av lengsel etter Herrens forgårder. Etter han, i hans bolig. Ikke alt vi holder på med, men han. Og bare han, for det er bare han som kan mette sjelen. Mitt hjerte og mitt kjød roper med fryd til den levende Gud. Og så hopper jeg bare litt lengre ned til vers 5. Salige er de som bor i ditt hus. De skal stadig love deg. Hva er det å bo i Herrens hus? Salige er det menneske som har sin styrke i deg. De som har sitt hjerte, det var hjertet igjen, vent til de jevne veier.
Når de vandrer gjennom Tåredalen, gjør de den til en kildevann, og tidligregn dekker den med velsignelse. De går fram fra kraft til kraft. De trer fram for Gud på Sion. Herre, herskarenes Gud, hør min bønn. Vend øret til Jakobs Guds sele. Gud, vårt skjold, se hit. Vend blikket til din salveres åsyn. Og så kommer det. Kjære Gud, hjelp meg. For en dag. En dag. I dine forgårder. Bedre enn ellers tusen. Jeg vil heller stå ved dørterskelen i min Guds hus enn å bo i ugudelighetens telt. For Gud, Herren er sol og skjold. Herren gir nåde og ære. Han nekter ikke dem noe godt som vandrer i uskyld. Herre, herskarenes Gud, salig er det mennesket som setter sin lit til deg. Vær selv igjen. For en dag i Guds nærvær, i hans herlighet, og bare glimt inn i det aller helligste. For en dag i dine forgårder er bedre enn ellers tusen. Jeg vil heller stå ved dørterskelen inn i min Guds hus enn å bo i ugudelighetens telt. Jeg vil heller stå på dørterskelen. Har du stått på dørterskelen og tittet inn i det aller helligste? Vet ikke, hvis du kan tenke deg følelsen når du står kanskje bare i sokkene, og så kjenner du liksom treverket under beina, og du står der på dørterskelen, og du vet at du er på vei inn i noe sterkere. På vei inn i en dimensjon der Gud råder. Der hvor hans herlighet bare ligger så tungt og så tjukt. Og der hvor du bare, du har ikke noe annet publikum enn han. En dag. For meg har det vært alt. Et glimt inn i hans nærvær. Et glimt inn der. For jeg vet at akkurat der får jeg den styrken jeg trenger. Der får jeg den kraften jeg trenger. Når jeg kjenner at jeg er sliten, så skaper han i meg en kraft og en styrke. Du kan ikke klare dette som ligger foran uten å være i hans herlighet. Og du skal ikke bare være der. Det blir jo aldri kjedelig. Men vi er skapt for å gå ut og inn og finne føde. Vi er skapt for å gå inn i hans herlighet og få kraft, og så gå ut og vinne en døende verden, og så gå inn igjen i hans herlighet og få ny styrke når han gir oss det her, når han fyller oss, når du ser at han fornyer din sjel hver eneste dag, når han gjør deg ung igjen som ørnen, når han fornyer din sjel, når han gir deg ny kraft. Det å være der i Herrens nærvær og i hans forgårder, det er det vi trenger for å klare å være lys og salt, og for å være de kraftkildene som det er ment vi skal være. Vi må hente det hos kilden. Så jobbe herlig med hopp og sprett og rullemøter. Jeg elsker dem, men jeg forventer at det som Gud putter inn i deg, det skal du bare putte inn i alle rundt deg. Du skal bare være en sånn kanal, et sånt rør som bare formidler Guds kraft og Guds herlighet, hvor du selv stiller deg under dusjen og sørger for å få det du trenger i hans herlighet. Og så bare lar han det strømme gjennom deg og ut til en døende verden. Veldig mange de shopper møter. Hva betyr det? Jo, de drar fra møte til møte. Hun var jo stille. Det var jo spennende. Det var så de historiene der. Det var bra. Der var det så fin musikk. Og så går man liksom som man er på handletur. Vi tjener en hellig og levende Gud. Vi tjener skaperen av universet. Han som kan skape i de som er rundt oss også rene hjerter. Jeg tenker, vet vi hvem vi har med å gjøre egentlig? Han som er mer enn nok. Skap i meg et rent hjerte. Det er ikke bare synd det jeg snakker om da, vet du.
salige er de som er rene av hjerte, for de skal se Gud. Ja. Salige. Igjen er den. De som er rene av hjerte. De skal skue hans herlighet. De skal skue rett inn i øya på Jesus. Og da igjen så, det er ikke noe rart i at bønnen min blir igjen og igjen. Gud, skap i meg et rent hjerte så jeg kan få se deg. Så jeg kan få se deg. Så jeg kan få se deg sånn som du er. Så jeg kan få komme inn i ditt nærvær. Og få se deg rett opp i ansiktet. Og få se og skue meg mett på din herlighet. Det er sånn som Moses sa, vis meg din herlighet. Hele veien. Jeg tror på den Gud som skaper forventning. Jeg tror på den Gud som gjør nye skapninger. Jeg tror på den Gud som helbreder ved å skape. Altså alt ifra nytt vev til altså, sånne ting. Jeg tror på Han som kan gjøre det som er så umulig. Fordi han sier, se, jeg gjør noe nytt. Jeg merker fort hvor kjapp jeg er til å stivne i mønster og tanker. Sist jeg møtte Gud, så var det da sto jeg sånn, og da satt jeg sånn, eller et eller annet sånt, så da må jeg sitte og stå sånn. Gud, han bryr seg ikke om det. Han vil bare ha tak i hjertet. Han vil ha tak i det her. Han vil at vi skal forberede oss. For det er, fordi han kommer veldig, veldig snart. Det er nesten så du kan... Jeg tror vi har tid, men jeg tror ikke vi har all verdens tid. Jeg tror det at vi er nødt til å ikke bare løpe og høre fine budskap om ditt og datt og sånn og slik, men jeg tror det at vi er nødt til å legge livet vårt ned på alteret. Vi er nødt til å la en stadig ild være brennende. Vi er nødt til å la ham få lov til å rense oss. Og igjen komme tilbake til den her frelsesfryden. Den barnslige, rene frelsesfryden. Og det er når du har den, så tiltrekkes mennesker. Mennesker kommer da. De kommer. De vet kanskje ikke hvorfor de kommer, men de kommer. Og da må du ha vært en tur innom tronen, så du har noe å gi. Rett og slett. Jeg skal avslutte nå, jeg er sikker på klokka heller, så det er... Jeg bare sier det jeg har på hjertet, men... Jeg tenker det sånn... Altså, jeg elsker ettermøter. Jeg har tålmodighet i lange tider på ettermøter, fordi at jeg tror det at... når vi er sammen i ettermøtene, så tror jeg at vi tilrettelegger for at Gud kan få lov til å... Kanskje bekrefte stadfeste ting i livet. Og det at igjen man har den her med... Altså, herligheten er jo ikke her. Herligheten er i det øyeblikket du åpner hjertet ditt for Jesus, og sier at, vet du hva, skap i meg. Gjør hva du vil. Da kommer dette, og herlighet, ordet herlighet, det betyr egentlig bare lys. Herliggjør å få lys over. Da ser du klart. Enkelt og greit. Så jeg tror det at det er... Det er viktig at du ikke bare røsjer ut, men at du gir han en mulighet til å berøre deg. Og jeg elsker å be for folk.